Vibo V vet at tekniske endringer er utfordrende for alle bedrifter. Lurer du på hva SAP S4 HANA kan gjøre for din bedrift? Hvilke ulike tekniske løsninger som er aktuelle for akkurat dere? Og hvordan en kommende implementering kan håndteres? Det er spørsmål som Vibo V er klare for å hjelpe dere med å svare på. Vi guider dere gjennom prosessen med stort engasjement, fokus og bred kompetanse for å gi deres bedrift de beste forutsetningene til å velge rett i fremtiden.